Kanskje Skottland kan konkurrere i noen områder, men vi har en unik vindressurs på norsk sokkel. Vi har også mest kompetente offshore vindindustrien, og derfor sitter vi her i dag. Det skal jeg komme tilbake til. Og vi skal bygge nye grønne verdikjeder. Også snakket behørlig om i dag. Bare for å understreke det, alle disse nye verdikjedene begynner med grønn kraft. Alt det vi skal gjøre på hydrogen, alt det vi skal gjøre på batterier, alt det vi må gjøre i forhold til grønt stål, som vi har sett her i dag, har en komponent som må komme først, og det er kraften. Og en av de viktigste kildene til det er havvind. Så, hva har vi ikke snakket om i dag? Det er utfordringene og hva som skal til. Hvordan skal vi få det til? Lurte lenge på om jeg skulle dra opp det bildet her eller ikke, men jeg tror vi bare må ta elefanten i rommet. Flytende havvind i dag er fortsatt dyrere enn bunnfast, og dyrere igjen enn landvind, og er ikke konkurransedyktig sånn som den er i dag. Nå skulle jeg gjerne hatt Kjetil opp på scenen og fortalt litt om tampen og hvordan tallene ser ut, men det kan vi ta en annen gang. Men det går nedover. Og det som er hele kluet her er å få ned kosten, spesielt på flytende havvind, hvor vi har et konkurransefortrinn. Og her er det tre ting som må til. Skala, industrialisering og innovasjon. Med skala mener vi at vi må opp i 500 megawatts prosjekter minimum for å få det til. Og du bør ha flere i parallell. Og så må det komme en pipeline, det må komme en forutsigbarhet rundt den skalaen. Det er den eneste måten å få mobilisert leverandørkjeden som vi så filmen tidligere her. Det er den eneste måten vi klarer å kombinere, eller å få det skiftet til å skje, og få de investeringene som trengs for å komme i gang. Da må vi få ut fingeren, er det noen som har sagt. Ja, vi må komme i gang, mye er gjort, men vi venter fortsatt på startskuddet. Det blir utrolig viktig. Så må vi se på hele konsesjonsprosessen for å speede opp og faktisk få dette i vannet, hvis vi skal få det i vannet før 2030. Og for å få til det så må vi ha et rammeverk på plass som gjør at norsk sokkel blir en attraktiv sted å investere og bygge havvind. Alt dette kan vi få til gjennom samspill og samarbeid, men det må skje nå. Så til det viktigste rundt samspill. Du finner ikke noe bedre eksempel på det samspillet som er mellom olje og gass. Når jeg ser rundt i salen her, alt fra Kalle til Kjetil til andre, så er det så mange som allerede har vært involvert og er involvert i havvind i olje og gass. Det gir meg bare den utrolige tilliten til at dette kommer vi til å lykkes med. Og spesielt for flytende så er dette viktig for Norge. Vi har en offshore-industri, og med få justeringer så kan den industrien levere opp mot 70% av det skopet som skal til for å bygge en flytende havvindpark. Jeg ble utfordret av Vestre på, kan vi ikke ta turbinen nå da? Da er vi nærmere oss 100 på tampen, tror jeg, hvis vi hadde tatt turbinen. Dette er vi nødt til å utnytte, men det haster. Og fra midten av 2020-tallet så ser vi at olje og gass går ned på leverandørsiden. Da må vi sørge for at den kapasiteten som er i leverandørsiden i dag kan være med på å krysse den kurven. Akkurat når det treffer har vi snakket mye om i dag, det vet vi ikke, men poenget her er at hvis ikke vi begynner nå, hvis ikke vi får til de storskala prosjektene nå som skal overta for den olje- og gasskapasiteten som ligger i leverandørkjeden nå, så kommer ikke vi til å være klare til å levere dette her når de virkelig store volumene trengs i Norge og Europa. Så hele poenget er timingen i det samspillet. Og derfor er det viktig å komme i gang nå. Vi reiser rundt på roadshow i hele Norge nå og snakker med leverandører, og det er utrolig interessant å se hvordan tier 2, tier 3, tier 4 leverandørene jobber med dette her. De er kjempeinteresserte, men de lurer på hvordan skal vi komme oss inn. Og det er her dette hjemmemarkedet blir helt avgjørende, fordi hvis ikke vi klarer å gjennom et hjemmemarked skape den kontakten sånn at de skjønner hvordan de skal levere inn i disse pakkene, hvordan de kan ta fibertauene sine og kontrollsystemene sine inn i de større pakkene for flytende havvind, så klarer ikke vi å få til den industrialiseringen og den innovasjonen rundt industrialiseringen som vi trenger for å få ned kost. Så det er hele nøkkelen i et hjemmemarked og et rammeverk som stimulerer. Og dette har vi klart å få til på olje og gass. Og vi må klare det igjen på havvind.
Ikke noe samspill uten bærekraft. Har jeg gått den for langt nå? Ja, vi kan ta det. Skal vi lykkes, må vi få til å gjøre dette på en bærekraftig måte. Vi må ha nok data, vi må ha nok data tidlig. Vi har masse data i allerede om hav, om kyst, om sjø, om vind. Vi må samle dem, vi må gjøre det tilgjengelig, og vi må passe på å bruke det. Og så må vi sette krav som hensiktsmessige, men som samtidig stimulerer til den utviklingen vi trenger for å få til dette på lang sikt, og da må det være bærekraftig. Enten det i forhold til fisk, eller det i forhold til utslippskrav, eller nullutslippskrav på produksjonen av havmøllene. Og sist, men ikke minst, hvis ikke vi får til sameksistensen og dialogen mellom fisk, shipping og havvind, så kommer vi til å strande. Så kort oppsummert, vi kan bli ledende innenfor en stor industri, og vi kan tilføre Norge og Europa nok kraft i fremtiden, og være med på virkelig det energiskiftet som har blitt beskrevet her i dag. Vi har kompetansen, vi har evnen til å samarbeide, vi har evnen til å få farten opp nå, men vi venter litt på startskuddet, og samspillet vil avgjøre hvordan vi klarer det. Takk for meg. Tusen hjertelig takk. Sorry at jeg bommet litt på CV'en din. Ja. Det kunne vært verre da. Ja, det kunne vært andre veien. Du kan ta stille deg med bordet, du. Så skal vi få opp litt flere folk her på scenen. Velkommen på scenen, Jon Stangeland, CEO fra Nordsea Group. Og så får vi selskap av Ola Svenneby, leder i Unge Høyre, og Astrid Hoem, leder for AUF. Så hvis jeg får deg nærmest meg her, Ola og Astrid. Velkommen, alle sammen. Jeg bare begynner med deg, Jon Stangeland, Nordsea Group. Hvor lenge blir olje og gass den viktigste inntektskilden for Nordsea Group? Det tror jeg i flere 10-20 år, i hvert fall til. Det tror jeg. Det så stort og utgjør så mye i vår aktivitet i dag at det vil gjøre i mange år. Vi sier jo, vi har eksistert i 55 år og vi kommer til å være for oljeindustrien her i 55-tid. Så det kommer til å være en viktig del av vår aktivitet. Men dere har ikke noe i, på en måte, hva skal jeg si, selskapsprogrammet deres, en plan for når dere skal, når virksomheten deres skal være fylt opp med andre ting? Jo, vi har en klar ambisjon om å bygge opp andre typer aktiviteter i parallell med å betjene olje- og gassindustrien sånn som vi kjenner den i dag. Men vi har jo absolutt ikke noe sluttdato for olje og gass. Det har vi overhovedet ikke. Og vi tror jo at vi skal være her i veldig, veldig mange år der dette kommer til å utgjøre en viktig del. Og det en forutsetning for at vi skal kunne jobbe med andre ting, at olje og gass eksisterer sånn som vi gjør i dag. Hadde det gått fort nedover, sånn som vi fryktet for 2 år siden, så hadde vi jo kjempet med det nå. Vi hadde ikke hatt hverken tid og ressurser eller kapital, management-ressurser, til å bygge opp andre ting. Det har vi nå fordi det går bra i olje- og gassindustrien. Vi hørte jo din mann på Jelsa be politikeren om å få ut fingeren. Hva er det dere trenger fra politikerne? Nei, det har jo vært sagt veldig mange ganger i dag tidligere. Altså, vi trenger punkt 1, at vi kommer i gang, at vi faktisk jobber. Vi har ikke et hjemmemarked i dag, så vi må komme i gang med å bygge disse turbinerne, begynne å levere tjenester av disse turbinerne. Det er den ene viktige tingen. Den andre viktige tingen er at vi kommer i gang med å få og veldig tydelige på en langsiktighet i dette, sånn som vi har hatt olje- og gassindustrien. Altså om det konsesjonsrundene som kommer frem i gjennom, men det må ligge frem i gjennom, slik at vi tårer å gjøre investeringene i mennesker, i utstyr, i anlegg, for å kunne betjene den industrien. Men hvis vi da sitter og ser i dag, så ser vi utsiktene til 2 små prosjekter. Og ingen kan gjøre store investeringer på basis av 2 små prosjekter. Vi må se en pipeline sånn som har gjort olje- og gassindustrien. Det tror jeg det viktigste. Astrid, når vi snakker her på årskonferansen i 2042 med statsminister Astrid, hvordan ser hun da tilbake på havvind-eventyret?
Altså, jeg håper jo at i 2042 så for Norge fortsatt en stor energinasjon, selv om vi et lite land, og at vi kan se tilbake på havvind-eventyret litt sånn som vi kan se tilbake på olje-eventyret. Den store forskjellen jo at når vi fant den første olja, så hadde vi jo egentlig ikke fagkompetansen, vi hadde ikke bygd opp næringslivet i Norge, men det klarte vi å gjøre. Og nå står vi i en helt annen situasjon. Vi har fagkompetansen, vi har verdens beste fagarbeidere, vi har kapitalen. Vi har alle muligheter til å bli fremst i konkurransen på havvind. Så jeg håper vi kan se tilbake på et minst like stort energieventyr som det vi har satt med oljebransjen. Men med en forskjell, det er en fornybar energikilde som vi bare kan leve av og leve av og leve av. Ola Svenneby, Unge Høyre. Er du og Unge Høyre tilfreds med tempo og ambisjoner nå? Nei, det er vi ikke. Nei. Og så det er deilig å være i opposisjon igjen. Nei, det ikke det. Men jeg mener at en ting er liksom havområder, og at man snakker om regjering, nåværende regjeringens satsning på havvind og sånn. Men jeg tror et sånn grunnleggende problem i norsk politikk er at det er veldig mange som utelukker en eller annen form for fornybar energi. Og så kan det være havvind, eller kan være vind på land. Og så har du politikere som lover økt velstandsvekst, og så har du politikere som lover at vi skal redusere klimagassutslippene våre innen de målene som jeg har satt oss. Så er det poenget at det er veldig ofte de samme politikerne som mener alle tre ting. Men det er ikke mulig. Hva lover du da? Jeg tror den største, altså jeg tror vi må være litt ærlige om at dette kommer til å koste, sant? Havvind er, jeg er veldig, veldig for havvind. Jeg er veldig for alle energiformer, og det mener jeg at man må være også. Men politikere må være litt ærlige på at dette er ganske vanskelige dilemmaer også. Fordi for eksempel vindkraft på land da, tror jeg så Tina Bru i salen her. Jeg kan spørre hvor gøy det var på Haramsøya da hun var olje- og energiminister. Som at man må litt ha en ærlig politisk debatt, og det tror jeg egentlig uavhengig om det er Høyre eller Arbeiderpartiet som sitter i regjering, at politikerne må litt tøffere å skjære igjennom og si at sånn blir det. For det er ikke mulig at du på den ene siden lover havvind, men benekter en annen energikilde, og at du skal ha økt velstandsvekst, og at du skal ha klimaendringene. Og det er egentlig kjernen av hele problemet, er at veldig mange ting skjer på en gang, og så kom Ukraina i tillegg, og det var liksom det siste som manglet. Men Sebastian, det har vært snakket om at en vil ha gang i ting før 2030. Jonas Gahr Støre nevnte det tidligere. Og hva er det dere trenger fra altså, fremtidens ministerer her for å altså, komme i gang så fort som mulig? Først vi trenger er en tildeling av et område. Ja. Sagt tidligere, altså, industrien står litt sånn og spinner, står i startgruppa, begynner å bli litt stive og vente på det startskuddet for å kunne begynne å jobbe med prosjektene. Det er utrolig viktig. Det andre som er viktig er at det er et rammeverk på plass. Det innbefatter en mulig på en måte, støtte. Og det tredje er et perspektiv som jeg tror er viktig, at liksom, vi må ikke la det perfekte bli det gode fiende her. Vi må komme i gang, og så må vi ta prosessen litt etter hvert på noen av de tingene vi ikke vet om, i og med at dette er første gang. Så la oss ikke prøve å liksom, ha alt på plass før vi åpner opp nå. Få neste steg, få traction, sørge for at disse folka hos deg kommer i gang og begynner å jobbe med konkrete ting. Astrid, Jonas Gahr Støre her snakket tidligere om havvindmeldingen og regjeringens satsing på havvind. Er AUF fornøyd med det som ble presentert tidlig i februar? Ja, men så er det også AUF sin rolle alltid å være utålmodig. Det er glad for at vi ser noe havvindsatsen. Hva vil du ha? Er det noe ekstra, noe du savner der? Er det noe du mener at Arbeiderpartiet og regjeringen kunne trykke hardere på? Hvis jeg skulle vært helt ærlig på hva jeg savner, så er det at jeg gjerne skulle sette Arbeiderpartiet i regjering for 4 og 8 år siden, sånn at vi kunne starte med det her eventyret enda tidligere. For det er jo utfordring at energimeldingen ble lagt frem i juni, at det var bygd ei havvindmølle før den tid. Nå starter vi, og så mener jeg at vi må bare kjøre på igjen i større grad og få sikre at vi blir en del av denne havvindsatsingen. Jeg er jo veldig bekymret for at Norge havner bakerst i konkurransen i det grønne skiftet. Fordi klimaendringen handler jo om to ting. Det aller viktigste, kutte mest mulig klimagassutslipp, sånn at vi klarer å redde eksistensen vår. Men det andre for Norges del er også et økonomisk spørsmål. Og hvis vi nå havner bakerst i konkurransen med de grønne energikildene, så kommer det til å bety tap av arbeidsplasser, tap av økonomi, ned med levestandard, sånn som Ola var inn på. Så vi er nødt til å være fremst i konkurransen, og da må vi hele tiden pushe på for at vi kommer lengst mulig fremover, hvis ikke er noen andre som tar det før oss. Dere skal jo sannsynligvis krangle eller diskutere eller samarbeide om dette her i 10 år fremover. Hva ser du nå, Ola? Hva er den største forskjellen nå på Unge Høyre og AUF når det kommer til havvind og fornybar energi? Jeg mener jo at
generelt på en... Jeg mener at Unge Høyre har tatt et litt sånn prinsipielt stilling til hva som er viktigst av klimahensyn og miljøhensyn i Norge akkurat nå. Mm. Blant annet når det kommer til utvinningen av mineraler, men også på størrelsesorden som den nye størrelsen på den nye havvindsatsningen, hvor vi har sagt at vi er ikke i en posisjon til å late som at vi har et perfekt alternativ. Og det mener jeg også forplanter seg for eksempel synet på norsk oljenæring. Er det noe norsk olje og gass må bruke som et eksempel, så er det nettopp atomkraft. Sant? I Norge, og mener jeg også til dels i AUF, så har man hele tiden gått på tilbudssiden av olje. Vi skal gjøre noe med tilbudet, vi skal ha færre områder, vi skal produsere mindre olje, vi skal ikke åpne opp og gjøre det strengere for å drive SVO-er, for eksempel. Og det er akkurat den samme diskusjonen man hadde i Tyskland med atomkraft. Ja vel, da ser vi hvordan det fungerte, og nå er det helt avhengig av russisk gass. Så jeg mener at Unge Høyre har vært mye tøffere på det prinsipielle standpunktet, og sagt at vi er i en situasjon med ganske mange, ingen perfekte alternativer. Da er det viktigste for oss at mineralene må utvinnes uansett. Da kan man gjøre det i Norge. Jeg er for flere kraftkabler, og kan gjerne koble på den nye havvindsatsningen til resten av Europa. Nå må jeg spørre deg om en ting som, da skal vi inn på litt senere, havbunnsmineraler. Hvordan stiller du deg til det? Tommel opp, kjør på. Ja. Nei, men det er liksom sånn, altså sånn, jeg mener, dette er sånn, det er veldig lett å si at kjør på, det er enkelt og sånn, men det er sånn, resonemanget gir ikke mening da. Sånn, du må, hvis du vil ha mer elektrifisering, mer mineraler, samtidig som man bryr seg om barnearbeidere i Kongo, så bør valget være ganske enkelt. Du kan ikke velge begge deler. Og det er ganske få land utenom Norge som har så gode erfaringer på både arbeidsmiljø, men også miljø, hvordan man håndterer miljø, håndterer klima, hvordan man lager gode systemer som både ivaretar de ressursene som er rundt fra naturens side, samtidig som man kan benytte seg av de naturressursene som man også har. Sebastian, Aker Offshore er jo en del av en stor, tradisjonsrik norsk industrifamilie. Som jeg nevnte tidligere, så er jeg familie som har jobbet på Aker, som jeg har vokst opp med selv. Hva er fordelene, hva er de største fordelene av å være en sånn industrigigant i satsingen på fornybar energi og nye næringer? Jeg tror det at vi på en måte ser hele verdikjeden og ser hva som skal til og ha korte på en måte... veier med for å få og hente inn den informasjonen som trengs for å klare å mobilisere dette her. Jeg snakket om innovasjon. Innovasjonen er jo ikke nødvendigvis her på ny teknologi, for det er kjent teknologi, men innovasjonen her går jo på å få ned kost. Det går på nye smarte måter å fabrikere på. Det går på å bruke de tingene vi bruker i olje og gass på nytt. Kanskje vi ikke kan bruke kjetting, vi må bruke fibertau, og så videre, og så videre. Det å da være tett på de som faktisk utvikler disse produktene, er en kjempefordel. Og der har norsk industri en stor fordel. Vi er tett på hverandre gjennom oljebransjen, og kan gjøre dette sammen. Jon? Altså, i motsetning til når vi startet olje- og gassindustrien, sant, så har jo norsk, og spesielt de store norske selskapene, enten de store norske leverandører sier, eller om det er på energiselskapene, oljeselskapene, de har jo en enorm kompetanse som er forholdsvis enkel å konvertere over til de nye grønne næringene. De har enorm gjennomføringskraft, de har prosjektlederegenskaper som er helt i verdensklasse, så dette får vi til. Men vi trenger et hjemmemarked. Men det som er i en mellomstor bedrift, er opptatt av, og det er veldig mange av de små bedriftene er opptatt av, det er jo å få et hjemmemarked, og derfor det haster sånn. Fordi at vi kan ikke holde på å reise jorda rundt hver gang vi skal vinne en kontrakt, eller hvis vi skal levere noe. Vi driver og leverer tjenester. Vi kan ikke sende folk ned på andre siden av jorda for å konkurrere med krantjenester. Vi skal levere det lokalt. Skal vi bygge opp kompetanse som vi kan ha også på tjenestesiden i dette, så må vi ha et hjemmemarked. Derfor haster dette. Hvor mye haster det? Hvor tid trenger vi å få dette på plass? Hvor tid trenger vi? Nei, altså, som Sebastian sier her, altså, hva de trenger? Jo, de trenger en lisens. Okay, vi trenger kunder vi kan gå til banker på døra til, som vi kjenner, der vi har lyst til å si, kan vi hjelpe dere med det? Kan vi gjøre det for dere? Kan vi levere tjenester? Om det er basene vi skal levere tjenester til, eller det er andre typer logistikktjenester. Men i dag så må jeg reise til utlandet, jeg skal gjøre det. Det litt lille som har vært i Norge er jo helt minimalt. Og det dreier seg om. Og for den norske lille leverandørindustrien, altså den som kan ha et enormt potensial til å vokse frem igjen nå, da må du ha et hjemmemarked. Du må ha et hjemmemarked. Og det er viktig også i den måten som da i neste omgang dette blir gjort på og gjennomført. Så derfor har jeg, og samtidig som vi har det travelt, så må vi gjøre det skikkelig. Fordi at hvis vi ender opp nå med å outsourcer dette, at det er ingeniørmiljøer i utlandet som bygger ut dette, eller det styres fra utlandet disse tingene som gjør, så er vi akkurat like langt. Vi må bygge
aktivitet i Norge. Jeg er fra Stavanger Sandnes-området, så jeg er opptatt av at driftskontorene for disse, prosjektkontorene for dette, driftskontorene for disse, kommer rundt oss, sånn som oljeindustrien etablerte seg når de etablerte seg i Stavanger. Det er grunnen til at vi har den store oljeindustrien i dag. Ikke bare oljeselskapene, men også oljeserviceselskapene som tross alt sysselsetter mest mulig folk. Vi må ha nærhet til våre kunder, og det får vi kun hvis vi bygger ut norsk sokkel. Et siste spørsmål til dere to fra altså Høyre og AUF. Europa er i krig. Europa har en energikrise som sannsynligvis ikke kommer til å bli noe bedre med det aller første. Har det endret deres tanker om energipolitikk? Hvis man ser på Tyskland i hvert fall, så tror jeg det er i hvert fall to lærdommer og en påminnelse man kan gjøre seg. Første lærdommen er at altså det, man snakker om aktiv næringspolitikk, så snakker man om å opprette noe. Aktiv næringspolitikk er også å vedta at man skal legge ned atom- eller kjernekraftverk uten at man tar et reelt alternativ. Det er et farmoment. Den andre er at det er dumt å legge ned energiformer før du har et reelt alternativ. Og den tredje er nok en påminnelse om at det er sjeldent lurt å gjøre seg avhengig av autoritære regimer, uavhengig av om det er Russland eller Kina. Og nå starter vi med Russland, så håper jeg det kommer en ny Kina-debatt snart, for det er akkurat det samme der også. Astrid? Vi står jo i to store kriser. Krigen i Ukraina, som viser hvor mye det haster at vi gjør oss i Europa, ikke avhengig av Russland. Det betyr at vi må ha en veldig mye ny energi, men samtidig så står vi jo fortsatt i klimakrisa, der vi vet at vi nå har 7 år på å kutte halvparten av verdens klimagassutslipp. Vi vet vi har funnet for mye olje til at vi skal klare det. Så jeg mener at det her viser jo bare at nå trenger vi et Europa som er like sterk på fornybar energi og på å fase ut den fossile energien, og det må skje raskere. Og det må man også være ærlig til bransjen, at hvis man tror at oljeventyret kommer til å vare veldig mye lenger, så kommer det ikke til det. 80% av Europa skal over på fornybar energi. Vi har et ansvar for å være med i den konkurransen, ikke hale ut tida på når vi bruker fossil energi. Konklusjonen må rett og slett være at absolutt alt haster. Ja. Tusen hjertelig takk til Astrid Hoem, Ola Svenneby, Sebastian Bringsvær og Jon Stangeland. Det går ut her, eller? Nei. Som leder for LO har hun 970 000 medlemmer bak seg. Da kan komme godt med, sier årets lønnsoppgjør akkurat har startet. Og dermed blir hun en sentral aktør i det norske trepartssamarbeidet. Dette samarbeidet mellom arbeidsgivere, arbeidstakere og staten er essensielt for samarbeidet og samspillet som skjer i bedrifter og bransjer hver dag. Det spiller også en stor rolle når energibransjen skal omstille seg. Hva er LO-lederens tanke om trepartssamarbeidet og hvordan det skal se ut fremover? Da skal vi finne ut nå. Ta godt imot LO-leder Peggy Hessen-Følsvik. Applaus.